litterære råds begrunnelse så sies det: her er en forfatter med blikk, evne og omsorg for detaljene i de menneskelige relasjonene. Og det han skriver fram, viser en forfatter med en overtydende, fantasirik og billedskapende evne. At hans andre bok utvider dette inntrykket, nå med en dokumentarisk vilje som setter Kommune-Norge på prosaarket. Lover godt forfatterskapen. Prisvinneren skriver vart og skarpt på samme tid. Debutromanen Vekk meg hvis jeg sovner kom i 2009, og i 2012 kom romanen Det siste du skal se er et ansikt av kjærlighet. Juryen i Ungdommens kritikerpris formulerte det slik: denne romanen er en hyllest til de som faller utenfor i samfunnet, som er konstruert for et friskt menneske. Det faglitterære stemte i, og det samme gjør vi. Bjørnson-stipendet 2013 går til en som er fra Levanger, som har akkurat rundet 30 år, og går til Eivind Hofstad Evjemo for sin empatiske, poetiske og breie prosa. For en vanvittig vitamininnsprøyting for en forfatter å få en sånn anerkjennelse. Jeg vil også benytte anledningen til å takke forlaget mitt, Cappelen Damm. Jeg har noen vanvittig fine folk som driver og jobber med at mine tekster blir bra, og at jeg heller ut slitsomme korrekturrunder, og gir meg en plass i forlaget. Det er Dan Andersen som min redaktør. Jeg funderer litt overrumpla, men tusen takk til Bokhandlerforeningen. Nå skal man hjem og skrive. Takk for meg. Da har vi hørt en glad forfatter takke og snakke. Nå skal vi høre en forfatter lese. Da jeg kom til Molde i dag tidlig, så jeg noe sennepsgult gå rundt i en liten norsk kystby, og det er ikke til å unngå at man tenker på Hamsuns Nagel, men det var altså den nåkommende forfatteren med sennepsgul genser og sko. Vi skal fra Levanger til Trondheim og videre til Sverige. Han er født i Trondheim, bor i Sverige, gitt ut 5 diktsamlinger. Og han skal sette opp en musical i Trondheim neste måned. Ber dere ta godt imot forfatter, poet Gunnar Værnes. Hei sann. Jeg skal lese et dikt som ikke har fått noen tittel, som burde ha vært med i den siste boka mi, men som av en eller annen grunn kom en måneds tid for sent. Og det er sånn: glad luft sang i meg og utstøtt, bli meg sjøl og ingen andre. Om samme løfte vart sagt av hele flokken, sto hver og en som enslig stikling. Nye kratt skal hales opp fra håret av en enslig rottråd.
til menneskestokka fløtes langs floden av de mange navn på himmelen. En foss som tordner ut et enkelt navn, det du overrasket roper når du dør. Jeg ligner, skriker, men jeg er det ikke. Jeg er slusa som det raser i. Jeg er også buen, der alle ligger tvilling med seg selv, levende og oppslukt og ryk opp fra et nedbrent ansikt. Røyk og ansikt kaster av seg likhet og får se, og tynnes ut i alle som har kommet for å bære kista. Sola sa i lyspøren, når du blir Gud, så blir du også bort. Arva ansikt blære seg i strålinga fra et sprukkespeil. Den som ikke lar seg kalle leve videre i alle. Ekko av mummel, gjenskinn av skygge, et stansa menneske gjentar åke av sitt siste ord. Æ og æ var ikke bål, vi var røyk, vi. Heter bynneren. Bynneren vever heller fjær på brøstet og lar dem fjone seg langs armen og floke seg til flygekjole og åpne hele vingespennet og slippe løs sin magerhet på all og granske oss forslukent og huske alt vi sa og svelge navn med navlen, og den her blanke hinna hud kan revne som en dråpe. Og om du ser for lenge, herre knollen, herre knoppen, knøvles baklengs, klatre, griffel, drysse, glitter, glatte ut sitt første kjønn og flyg. Takk for meg.
Tusen takk til Taiga, som dere kan se på teatret klokka 11 sammen med Henrik Mestad. Og det er flere av de som har vært på scenen i dag dere kan se nå like etterpå. Først klokka 16.30 i Storyville der oppe, så kan dere møte Eivind Hofstad Ebjemo sammen med Vigdis Hjort i et bokdykk. Og det er Ragnhild Lund Ansnes som er programleder, altså 16.30. Like etterpå kan dere møte Gunnar Værnes, som nettopp leste dikt, sammen med Kristin Berge, Mona Vetterhus og en som er kjent for alle i Molde, Britt Bildøen. Det skjer også i Storyville og er like etterpå klokka 18. Hvis Bjørnson... Nei, det har jeg sagt det. Han stjal linja mi. Men hvis Bjørnson hadde vært der i dag, så tror jeg han hadde vært enig med meg at dagens folketaler er den, kanskje den, eller en av de mest viktige politiske kunstnerne i Norge per i dag. Det er Margrethe Olin fra Stranda som skal si oss noen Pauli-ord. Hun har lagd filmer som har rørt og berørt og pirka i den offentlige debatten i ganske mange år. Også i de debattene vi helst ikke vil se, i ting vi helst skulle ønske var løst, men som ikke er det. De andre er hennes siste film. Den har gått både på TV og på Molde Kino, og har skaffet henne en del priser. Den handler om asylbarna, de glemte barna, som enda ikke har blitt noe tema i valgkampen så langt. Det går mest på vei og skatt, som dere vet. Men kanskje menneskeligheten får seg et lite pådrag med hennes tale i dag, hvem vet. Margrethe Olin, vær så god.